Nordstrand en fantastisk bydel å bo I. Jeg vet det, for jeg bor der selv. Visste dere for eksempel at dagsenteret på Ryen, som var så populært og godt likt av de gamle, det måtte en flytte fra for at kommunen skulle spare penger, og derved flyttet den inn på Lambertsgjøter, så skulle de spare penger derfra også. Og nå sitter altså de gamle rundt et billiardbord på Lambertsgjøter fritidsklubb, og det deres tilbud nå, fordi kommunen skulle spare og ikke leie ut til seg selv. Og det altså en ganske dårlig løsning. Vi har et mye bedre forslag. Vi vil at vi skal ha dagsenteret der de eldre synes det finest å ha det. Og så trenger ikke kommunen å drive og handle med seg selv. Ja, her står vi rett foran Rådhusplassen I Pippevika. På andre siden av Akershus her så har vi Bjørvika. Og der skulle vi altså kommunen rense opp og flytte giftgjørme opp. Det en god ting. Men så tok de og flyttet det bare et par-tre kilometer lenger ut, og drypper det ned I vannet igjen. Og det en dårlig ting. Vi lover at hvis vi vinner dette valget, så skal vi stanse denne elendigheten. Det skal ikke være slik I denne vakre fjorden vår, at den skal dumpe gift der, som kan ha store konsekvenser for ikke bare vår generasjon, men kanskje de kommende generasjonene. En av de fineste turene jeg tar faktisk hjemmefra og ned til byen, langs nedover langs Kongsveien, og kommer ned til Sjømannsskolen og ser hele byen. Det for mye buskas som stenger utsikten. Jeg tok et initiativ for et par år siden, og mange vil huske at det ble mye bedre. Det må tas en ny økt her, for det begynner å gro igjen. Og jeg synes at folk som ferdes langs den veien skal ha det store privilegiet å se den vakre byen nettopp fra den kanten. For litt over 10 år siden så leverte jeg fra meg nøkla til byrådslederens kontor. Overlot dem til Høyre, og siden da har Høyre og Fremskrittspartiet styrt denne byen. Vi har en rekke forslag for å gjøre byen annerledes. Vi vil gjøre kommunen om til en kommune igjen. Det jo blitt et konsern og delt opp I all verdens enheter som skal handle og bestille og fakturere hverandre. Vi skal stanse giftdumpingen. Vi skal innføre valgfrihet I eldreomsorgen. Byrådet sier at det har de. Men det har de ikke. Du har ikke valgfrihet hvis det ikke nok. Det ingen som kan velge om du vil på sykehjem. Ingen kan velge hva hjemmehjelperen skal gjøre. Det skal vi garantere. Det skal vi faktisk få til. Og det ikke noe vanskelig å få det til. Den nye regjeringen, Stoltenberg-regjeringen, den åpnet jo pengesekken, ikke minst for Oslo. Og det veldig mye vi har fått til nå som vi ikke fikk til før. Det viser hvor viktig det hvordan et land styres og hvordan en by styres. Og det vil være ekstra gunstig for byen hvis det var de samme som styrte I landet som I byen. Og så har jeg jo lyst til å si da, at det ikke så dumt for Nordstrand at det finnes en del sentrale Nordstrands folk I bystyret.